Kjære venner, i dag kommer vi til å oppleve den stilleste 17. mai-feiringen siden 1944. Den gangen var landet vårt okkupert av et av de mest brutale og umenneskelige regimene verden noen gang har sett. Hitlers nazistiske Tyskland. De som ligger begravd her, gav sine liv for vår frihet. De kjempet for en allianse av land som for nesten nøyaktig 75 år siden vant kampen mot nazismen. Den kampen, den kostet. Mange måtte bøte med livet for at andre igjen skulle få oppleve fred, frihet og demokrati. Men det nyttet. Menneskeheten, og særlig vi europæer, fikk en viktig lærdom av 2. verdenskrig. Det finnes ikke noe alternativ til internasjonalt samarbeid. Etter 75 år står vi fortsatt i takknemlighetsgjeld til våre allierte og til de menneskene som fikk sitt siste hvilested her på vår frelsers gravlund. Og i det vi lyser fred over deres minne, så ærer vi de aller best med å love hverandre at vi fortsatt skal stå opp for frihet, menneskeverd og demokrati.
Kjære haugesundere, gratulerer med dagen. 17. mai, nasjonaldagen vår. Vi feirer grunnloven som ble vedtatt 17. mai 1814 på Eidsvoll. Og i år, kanskje mer enn på svært mange år, er det god grunn til å feire vår grunnlov. Vi har i denne spesielle situasjonen, i det godes interesse, kjent på begrensningene som lagt oss i forhold til grunnloven. I paragraf 106 i grunnloven sier det: «Alle som oppholder seg lovlig i riket kan fritt ferdast innenfor grensene og velge bostad der. Ingen kan nektes å forlate riket.» Det er nettopp denne friheten de kjempet for, de ca. 200 haugesunderne som gav sitt liv for Norge under den 2. verdenskrig. Ordfører Carl Sørensen sa da han mottok minnesmerk over de fallene fra daværende formann i komiteen, skipsreder Christian Haaland: «Vi reiser minnesmerket i første rekke for å gi uttrykk for vår takknemlighet og vår stolthet, og for å hedre minnet etter dem av våre bysbarn og dem av våre landsmenn som gav sitt liv for Norge.» I år er det 70 år siden minnesmerket ble reist, og 75 år siden freden etter 2. verdenskrig. Og uttrykket «aldri mer 9. april» gjelder i aller høyeste grad fortsatt. Det er god grunn til å være stolt også i dag. Vi feirer ikke på normalt vis, men har nettopp vist for all verden at vi står samlet. Vi har lojalt fulgt opp en dugnadsånd som har preget hele vår tid i det moderne Norge. Nå med en rekke retningslinjer som har midlertidig fratatt oss goder. Og vi har lykkes. Vi bor i et land der freden hersker, og vi integrerer mennesker som flykter fra andre deler av verden. Og våre nye landsmenn tar virkelig del av feiringen av friheten og lykken vi opplever i vårt land. Vi bor på en grønn gren, og det er helt nødvendig at vi forstår det. Alle har det ikke like godt, men ingen behøver sulte eller bo på gaten om de ikke vil. Vi har kommet langt i likestilling, enten det mellom kjønnene, det gjelder hudfarge eller seksuell legning. Og vi har en barnekonvensjon samt religionsfrihet og livssynsfrihet, med verdier som er internasjonale, men som kan oppsummeres i frihet, likhet og fellesskap. 17. mai er dagen til å ta inn over seg hva livet handler om, hva som er viktig og hva som betyr noe for mennesket. Nordmenn blir ofte kalt naive, fordi vi ikke er kyniske. Vi har tro på det gode i mennesket. La oss fortsette med det, og være stolt av det. God 17. mai!